Travhelga innledes som så mange ganger før fra Biri Trabanen. Vi skal spille V65 og bankeren din I omgangen, Espen. Det nummer tre, Flashing Boko I innledningen. Ja, det en kanonhest og meget bra I Monté. Viste jo det I Drammen under NM for Monté-ryttere. Da vant jo soleklart og nummer fem, eller Mr. Brown, en Welcome som skal ut mot igjen nå. De var femte og sjette I dette løpet her, hvor Øveråsen vinner helt enkelt med Flashing Boko. Var ute på Færjestad gangen etter og vant et løp der. Og så var kanskje hesten ikke helt på topp, eller var ikke helt på topp I dette løpet her på Færjestad 21. september. Sefri Norskog var ikke helt fornøyd etter løpet heller. Men når de kommer ut her på nytt nå, så tror jeg alt I øden. Det Star Advisor Joe Lee som vinner foran Emmett Brown I løpet på Færjestad 21. september, fjerde mål Flashing Boko. Det et felt som Flashing Boko bare skal slå. Ja, nummer fem Mille Standpoint da. Startet fire ganger, aldri vært på trippel, men du mener at hesten bedre enn det raden indikerer. Ja, helt klart galoppert seg bort I debuten Mille Standpoint, og så var hesten bra I hoppekriteriekval gangen etter, og sist gang så feilet hesten igjen, men dette for løpet nest sist. Hindra, her dalen blir hindra og trukket helt sist. På oppløpet så ser vi at Mille Standpoint avslutter bra for dalen. Det Lifestyle som vinner for Gunnarsen, og det vel ikke så stor forskjell på farta til Lifestyle og Mille Standpoint de siste 150-200 meterne. Så Mille Standpoint I det laget her skal helt klart regne, så en hest som jeg skal ha tidlig med. Tredje løpet så kommer det noe som du kaller for et objekt, den doble V75-vinnen Remkvikk. Dere har gått helt på skinner de siste par årene. Nei, det har ikke. Det har ikke blitt mye penger inn. Det var vel 6000 kroner I fjor, tror jeg, så var det vel, har det vært 3000 I år. Men nå så ser det mye bedre ut for Remkvikk. Var ute I løpet på Biri nå sist og avslutter bra helt ytterst I banen for Eirik Høytom. Det Kvikstad med Jervi Nesko som vinner, og så kommer Hop med Kjempen, og ytterst der ute så kommer Høytom med Remkvikk som... I dette feltet her skal ha en bra sjanse hvis den viser dette her en gang til. Det kunne hatt et annet objekt også I dette løpet. Nummer 9, Bossumfaksen, som alltid bra etter pause og kommer ut etter en pause igjen nå. Pleier å være fin I orden når den kommer ut etter pause. Så 9 og 10, men jeg valgte nummer 10, men jeg skal begge på. Begge på, så en objektlås. Ja, egentlig. Det kunne vært en morsom objektlås. Ja. Vi går til finalen, og der har du et nytt objekt. Credicone heter det. Ja, det var ikke helt på topp sist. Var ikke det, men det har vært god de andre gangene, synes jeg, når den har gått løp I Norge. Vi var ute nå sist og hadde ikke kjempemye å by på da. Det Caramel Hill som vinner fra Tet, og så blir Anthony Downs andre, og så klarer Credicone å bli tredje. Men her det sportrapp I dette løpet nå på Biri. Den står veldig fint inne I grunnlaget, og med denne vinklet av vingen, så tror jeg at Magnus Stein Gundersen havner bra på det. Og da skal den med tidlig, og jeg setter nok den muligens først på ranken min I finalen. Espen, da har du gitt oss et grunnlag for å levere V65-kupong til Biri. Skal du være med og spille, så må du gjøre det før klokka 18.55. Masse lykke til, og god helg.